Very nice. All of you. Når skuespillerne i et profesjonelt teater som Beaivváš gjør teater, så skal ingenting baseres på tilfeldigheter. Og det gjelder i høyeste grad også hvordan man rører seg på scenen. Og for å få det til å se riktig bra ut, så henter man inn eksperthjelp. Tidligere profesjonell danser og nå koreograf Indra Lorentzen justerer inn skuespillerne. Det er tydeligvis lite justering som må til. Du sier jo nå at skuespillerne på Beaivváš ikke er dansere. Jeg vil jo si at de er det. Og nettopp det at en skuespiller kan gjøre store kontraster. Sånn, det er jo det som er spennende. At skuespillerne her kan det. Dansingen eller koreografien må sitte, men andre saker må også på plass. Riktig lyd og musikk er også sentralt i denne forestillingen. Også her bidrar skuespillerne, her med Ingor Ante Ailo Gaup. Og det beste lydbildet blir sydd sammen av folk som kan sine saker. Kristin Mellem har komponert musikken til denne forestillingen. Musikken og lydbildet i forestillingen forklarer blant annet hennes klassiske bakgrunn, og også hennes arbeid med musikk til joik. I denne forestillingen har bjørnen en viktig rolle, og det må høres. Bjørnen er jo stor og mørk, så det vil man jo alltid tenke på, men det er ikke nok i seg selv, for det er den her kolossale styrken hans som man kan se i øynene. Jeg har ikke møtt bjørn så nært, men jeg har sett det på bilder, og han har en sånn kolossal kraft. Så det er noen ting i rytmen, og det er noen ting i dybden, men dessuten så er det noen sånne, ja, sånn skarp edge, altså en voldsom kraft. Lyd, musikk og koreografi er til forestillingen Allak, som det samiske nasjonalteatret Beaivváš viser rundt omkring fra slutten av februar og utover mars og april. Bevegelsene på scenen har kanskje nå funnet sin form. Hva gjelder det man beveger seg til, så vil dette gis ut på CD snart, og formen eller sjangeren hva gjelder musikk synes også å være klart. Nei, magisk musikk. Altså det er sånn magiverden. Det er en magiverden, helt klart. Og det håper jeg at musikken gir fylde til å kunne beskrive.